I morgen, dere, så skal jeg og Nora være så spontane som vi aldri før har vært. Så aldri før! Vi er de minst spontane, impulsive menneskene in the whole free world. Men i morgen så skal vi ta livet vårt til en ditt nivå. Vi skal være badass bitches from hell. Jeg følte at det ble en sånn nære intro på reality show. Klokka den er 22.19, og i morgen klokka 4 skal vi stå opp for å reise til Gardermoen. Fordi jeg og Nora skal være så jævla YOLO. Vi skal hoppe på første fly fra Gardermoen. Første fly? Hva skjer i dag? Hvem vet hvor vi kommer til å ende? Ender vi i Pakistan, eller blir det Alta, liksom? Det er ikke godt å si. Vi tenkte bare at, vet du hva, vi er gira på nye eventyr. Vi må være litt YOLO, vi må leve når vi kan. Og derfor tenkte jeg, vet du hva, hvorfor ikke bare gjøre det? Jeg har sett mange som kaster pil på kartet og flyr dit pila lander. Vi tenkte å ta en liten twist, nemlig å dra til Gardermoen, gå til billettskranken, si «Ey, girl!» Vi skal ha billetter til første fly som går. Give it to us! Vi payer anything! Det vi har satt som limit er at vi kan ikke ende opp i Kina. Det har vi ikke tid til, det så vi over. Men det kan være egentlig hvor som helst, alle andre steder, så lenge det er innad i Europa. Det kan være varmt land, kaldt land. Tenk om ikke det er returbilletter. I morgen blir en vanskelig, komplisert, innviklet dag. Vi har ikke bestilt hotell, vi har ikke bestilt fly. Har ingen garantier for hva som er fullboka og ikke. Ja, vi skal hoppe på første fly som er ledig. Har to seter til to små piker som skal på ferietur. Håper dere er spente på å følge med på konseptet vårt. Men det er faen, det skal skje med! Er dere gira? Nå lurer på om jeg har pakket med meg, så har jeg ikke pakket med meg en dritt. Fordi jeg vet ikke hva jeg skal pakke med meg. Jeg har tatt med meg en badedrakt. Jeg har tatt med meg ullsokker og ulltøy. Jeg har pakket med meg magetopper og shorts. Altså, det er... Tung, ja. Ja, tung, ja. Herregud, hva skal jeg ha med, liksom? Jeg har pakket så mye random. Kan du si til alle hvor det er du håper vi ender opp i morgen? Det er mange steder. Italia. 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 Ok. Milano. Milano. Ok, jeg og Nora krysser våre fingre og tær på at det blir Milano vi ender opp i morgen. Og det er vel litt sånn decent varmt kaldt. Dere må også huske å følge oss på Instagram, så får dere oppdateringer underveis på liksom hele reisen, når vi har kommet dit vi kommer, hvor enn vi ender opp. Og jeg har bestemt meg for å følge 20 stykker av dere som går inn og følger meg. Så går dere inn og følger meg, Victoria Aske, så følger jeg 20 stykker av dere tilbake. Så sett videoen på pause and do that right now. Så kanskje jeg plutselig følger deg. Ja, ikke rot ut alt nå. Slapp av. Vi hadde løyet om vi sa vi ikke var trøtte nå. Klokka er sær litt over 4. I'm about to die! Vi er i hvert fall oppe ut av døra, kom oss i hvert fall opp, og vi får sove oss ikke. Til første fly på Gardermoen. Nå skal vi ta bussen, og vi gjør å rekke den. Klokka er sær litt over 4, liksom. Vi kødda ikke når vi sa vi skulle ta første fly, eller? Er vi ikke vi hele oppgangen? Oopsie! Klokka den er hvor mye? 4.58. 04.58. Vi er på Lysaker stasjon og venter på flytoget. Det at vi gjør det her er sykt i seg selv. Vi har ingenting. Vi har ingen returbillett. Vi aner ikke hvor vi skal. Vi har ingen hotell. Jeg er sånn når jeg skal på turer, planlegger jeg i detalj. Ja. Jeg er så detaljorientert, så det at jeg gjør dette, det er a big step for meg. Vær så snill, hei på oss, og kommenter noe fint i kommentarfeltet. Oh yeah. We're here!
Vi er på Gardermoen. Gud, hvor er det vi kommer til å ende opp i dag? Shit. Ikke jeg heller. Jeg håper vi ender opp, som sagt, et bra sted. Fingers freaking crossed. Vi tenker jo nå å gå opp til liksom billettskranken og sånn for å bare høre. Hallo. Hvor går første fly? Klokka er kort på 6, så det blir legit en av de første flyene som går. Så jeg håper at ikke alt i dag er fullboka, for da må vi reise hjem igjen. Ja, det går om 5 timer. Åh, gud, det hadde vært så typisk da. I risken også er at jeg vet at mange fremdeles har høstferie, så det kan være mange fullboka fly. Men vi får satse på det beste. Jeg har troa. Ønsk oss lykke til! We freaking need it! Vi kan ende opp i alt fra Frankfurt, Malaga, Wien, Shania, Stavanger, Roma, Palma, Kristiansand, Berlin. Altså, vi kan ende opp overalt! Dette er sykt! Are you ready? Let's do it. Må også bare holde litt low-key og si at det er litt strengt å filme her på Gardermoen, så jeg vet ikke om jeg får filme det at vi liksom Halla, går bort til dama i skranken, men da skal i hvert fall Nora filme meg, eller hva? Ja, fordi vi vil ikke bli hivet ut før vi i det hele tatt har fått tatt flyet. Det hadde vært litt dumt. Så kjør da! Kjør da! Ok, Vik. Ok, ja. Lykke til. Takk, jeg er skikkelig stressen. Ja. Jeg er redd for at de skal se filmer, for jeg synes det er skummelt. Hæ? Jeg er redd for at de skal se filmer. Ja, jeg også. Ja. Ok, du holder low-key bare. Jeg holder low-key. Hvor skal vi? Oh my god, hvor? What the fuck, vi skal til Tallinn? Nei! Hvor er det helt annet? Tallinn? Er det kaldt der? Det er toppa! Er det vart? Hvor er det? Hvor er det vi skal til Tallinn? Jeg har da fått referansenummer på mail, jeg har betalt reisa, jeg har gjort absolutt alt. Tallinn var det første ledige stedet. Alt annet var fullboka av flyene som gikk tidligere. De gikk fly til Berlin, København, dere så jo alt på den tavla i sted. Men det første som var ledig med 2 seter var til Tallinn. Altså jeg er sånn, what even is Tallinn? Ingen som vil dra dit. Det er noen av dere som har vært i Tallinn før, så hit us up in the DMs. Vi har hverken returbillett, hotell eller noe som helst, så this is gonna be freaking interesting. Jeg har litt blandet følelser nå, men som sagt, vi skal i hvert fall få sjekket inn. Jeg tror jeg har fått alt på mail nå, med referansnummer og hele pakka, så scary. Dette er så sykt. Ok, men la oss sjekke inn. Vi har fått billettene. Vi skrev dem ut av automaten. Flyet, det går 7:30. Boarding om rundt en time. Yes, da slipper vi til 7 timer. Takk! Men shit, så gøy. Altså, jeg kjenner jeg er litt sånn smålig glad vi ikke endte opp i liksom Kina i dag, liksom. Det går jo ikke. Det hadde vi gått, men ja, hvor lang tid tar det å fly? Jeg vet da faen hvor det ligger i delen. Ok, vi får søke opp hvertfall når vi har sjekket inn, eller gått gjennom sikkerhetskontrollen og sånn. Men vi har vært på billettene! Og jeg er så gira. We're inside. Finally! P-Max, needed in the morning. Så vi har kommet oss til gaten vår. Flyet går om hvor lenge? Time, og vi tenkte bare ta en liten sånn recap med dere nå på hva som har skjedd. Det er som sagt ikke lov til å filme i sikkerhetskontrollen og sånn, så vi måtte bare rushe gjennom der. Kjøpe oss noe mat har vi gjort. Baguette og vaniljebolle og Pepsi og det hele. Til frokost, og så fikk vi satt oss ned på gaten vår nå. En liten recap. Jeg gikk bort til Norwegian-skranken, fordi Norwegian er det billigste flyselskapet. Jeg sa bare sånn at jeg var så flau. Hei, litt rart spørsmål. Men jeg vil gjerne ha 2 flybilletter til det første ledige flyet som går, og hun var sånn, jeg så på trynet at hun bare tenkte, well, you are a fucking retard. Men hun var sånn, hun begynte å le litt, og så var sånn, ok. Og så drev hun og søkte opp litt, tittet, og så sa hun sånn, ja, jeg ser det er ledig plass til Berlin, men det er bare én plass. Den hadde vi nesten ikke rukket uansett, fordi at boarding hadde begynt. Så hun sa, men jeg ser det er 2 ledige plasser til Tallinn, som går 7:30, og jeg var sånn, Kjør da! Så sa hun bare, ellers så betalte jeg, og så sendte hun meg bookingreferanse på mail, så vi skulle gå og sjekke inn selv i skranken, som dere så. Og så, jo, fant vi ut at Tallinn Riss
Nå kjenner jeg at stressen min begynner å komme, så jeg er glad vi har en time på oss ved flyet i går. Så vi får sjekke opp hotell, vi får sjekke opp hver valuta. Vi vet ikke en dritt, altså som sagt, jeg visste basically ikke hvor Tallinn var. Og jeg kødder ikke når jeg sier det, liksom. Vi gikk akkurat forbi en fyr som bare, I'm going to LA, og vi bare, we're going to Tallinn. Vi har bestilt oss, som sagt, kyllingbaguette. Uff, gleder oss, digg frokost. Og så snakkes vi om litt. Ja, som dere kan se her så har vi en litt stresset person. Litt? Altså jeg holder på å dø her borte. Vi prøver å finne et hotell. Det blir spennende å se hva det blir. Altså jeg kan si så mye som da, når jeg søker på en natt for det første, vi aner ikke hvor lenge vi skal være der. Vi har ikke returbillett, vi har ingenting, altså vi kommer til å dø. Alt er sånn 3125, 2000, 2000, 2002, 2000, en natt. Ja. Det er jo fordi at vi er jækla seg tid, liksom. Mhm, kult. It's today. Det blir vondt for lommeboka. For det første så var jeg stresset nok fra før, fordi jeg tenkte, ok, kommer vi til flyplassen, får vi det hele tatt billetter, er det mulig å bare sånn halla, går det et fly, liksom? Heldigvis fikk vi. Hotell da. Alt det andre. Alt andre, liksom. Som vi ikke har tenkt på. Alt jeg tenkte på var jo bare det å komme meg dit. Ikke må, vi skal gjøre når vi kommer dit, liksom. Åh, jeg er så stressa. Jeg holder roen. Ikke sant. Fordi jeg orker ikke å stresse. Nå er det også snart boarding. Vi har ventet i sånn cirka 1,5 time eller noe. Glad vi hadde litt tid, så vi i hvert fall kan finne ut. Så nå må vi bare skynde sånn faen, fordi jeg gidder ikke å stresse med hotell. Om vi kommer dit, da vil jeg bare... Så det finner taxen bare, we don't know where we're going. We don't know where to go. Så vi har funnet ut at det er pisskaldt og dritt dårlig vær alle dagene. Og vi har pakket som at vi skal til syden. Yeah. 13 things not to do. Not to do in Estonia. Så vi må passe på å drikke prisene, fordi bartender kan liksom... Lure oss. Lure oss, ja. Oi, oi, oi. Da blir vi skamma. Det blir sikkert. Ja, det blir sikkert uansett. Da er det boarding. Vi er på vei inn i flyet. Here it is. Vi har fått boket hotell, som vi kan vise til. Eller ikke hotell, vi har fått boket apartment. Fordi alt annet var så sykt dyrt av hotell. Så vi fant en sånn leilighetsgreie, som var liksom decent pris, som vi kan vise dere om ikke alt for lenge. Så vi fikk i hvert fall boket det, så det var rimelig deilig å liksom bare ha gjort. Vi har fått søkt opp litt ting vi kan gjøre i Tallinn, klær i Tallinn, vi har jo pakket helt feil. Jeg har pakket med meg sommerkjoler, shorts og badedrakt, når det er kaldere enn i Norge, og det er bare regn. Jeg har ikke noe regnjakke, jeg har ingenting. Ja, jeg er glad i hvert fall at det er kaldt i Norge, så vi tok på oss varmt i dag. Da har vi i hvert fall det, så får vi eventuelt bare kjøpe noe der nede. Krisene i HD. Just when you may also see off exit, so please go directly to the terminal and remind that smoking is not permitted. Vi har landet i Tallinn. In this beautiful sunny ass country. Now we have arrived in this beautiful country with this wonderful weather. We're in Estonia! Yes, for fucking hell. Vi er i Tallinn. Altså dette er det jeg aldri i livet hadde trodde jeg kom til å reise. Hvor smart er egentlig det her? Ikke gjør dette hjemme, kids. Don't do it. Nå skal jeg fortelle dere noe gøy. Å gud, ja. Vi tenker vi er jævlig smarte. Vi skal gå sist inn på flyet, for vi gir jo faen ikke å stresse. Og hva skjer da? Vi må sjekke inn bagasjen vår. Fordi det er ikke plass i det jævla flyet. Vi hadde med to jævla bagger. To bagger. To håndbagasjer. Og de måtte vi sjekke inn, så nå må vi sitte og vente. Og i teorien så kunne vi jo faktisk hatt med store bagasjer, så vi kunne pakket med til alle årsider. Vet du hva? Kunne vi faen meg like godt gjort oss. Helvete, eller noe. Så nå må vi hente bagasje. Det er jo flott. Jeg har noe. Wikipedia. Ja. Her i Estland snakker de estisk. Jeg trodde de snakket russisk egentlig. Det er det vi sier IQ 1 og 2 på tur. Her er 1,318,000 innbyggere. Oi, oi, oi. Her kommer fakta-lesson from Nora. Det er euro. Euro. Forholde seg til da. Da har vi dekket det viktigste, tenker jeg. Det tenker jeg også. Ja, nå så vi her da. One eternity later. Wow, score! Da mistet vi i hvert fall ikke kofferten, da! Struggle is real, guys! Vikkeren insisterer på at hun skal ha den jakka si i kofferten. Fordi den er så jævlig irritert med å være rundt, da. Ja, det er jo det. Du skjønner jo at det der... Det går! Man får til alt man vil i verden. Inspiration! Inspiration! Inspirational quotes! Du får til alt du vil her i verden. Ja! Og dette er en av tingene som skal gå. Oi, oi, oi! Skal jeg prøve? Neida, oi, vikken. Jeg sier du må tro av, jeg må aldri miste håpet dere, uansett hvor mørkt det ser ut. Vet du hva? Det der var dagens treningsøkt, og det er så godt det går. Woo! Made it, precious. You made it. Nå er vi i taxien. Ja, på vei til den der apartments-leilighetsgreiene. Vi sitter på med en som er i brisur. Ja, men det var det som var så gøy, fordi Nora søkte opp sånn der 13 greier du må
Sweden-restaurant eller noe. Og det at de ikke hyggelige, de smiler ikke, og... Det er ikke så vennlig, da. Det fikk vi virkelig erfaren. Det var ikke antydning til et smil. Det virker ikke som han hadde lyst til å kjøre oss en gang. Nei, han var bare sånn. Jeg ler. Morsomt. Når du kjører i taxien. Så tar vi ett bygg. Bare ikke la det være det bygget. Ja, det var sånn alt rundt her er moderne, det er fancy. Og vi bare, jeg bare satt og bare, ikke si det er det bygget, ikke si det er det bygget, vi skal sove i. Det var det. Dette er nabohuset vårt, det ser ut som noen har blitt drept inn i det, liksom. Så jeg tenker at dette er ganske bra, egentlig. De har et sånn lite sånn skilt i resepsjonen her. Der står sånn booking 9,5, som jævlig bra, samtidig. Her var det 9,5. Det er ganske bra, så det lover jo godt. Rom 4. Så let's have a first impression on the room. Jeg er så jævlig spent. Oi! Ha, det var virkelig ganske fint, da. Eller? Her er da the kitchen. Vi har kaffemaskin, vi har vaske, vi har mikrobølgen, vi kan få på pop. Shift. Oi, bad! Det var jo veldig fint, da. Det er på lyset. Ja, det var det, da. Hva faen er det? Oi. Hæ? Ja, skjønner jeg ingen. Kanskje det er sånn sensor? Her? Nei. Her? Nei. Hæ? Okay. Men i hvert fall, vi har jo sofa. Oi, det var jo... Å, vi har bar! Hvilke er det lage drinker? Ja! Seng? Sjekk om den er god. Den så hard ut. Jeg tror jeg brakker inn. Og dere, best av alt! Vi har utsett å spise! Vi lager te og skal spise boller. Ja. Og bare slapp av, for ja, vi er dabbe. Ja, vi er så slitne. Det hittet oss nå, ja. Det gjorde faen av det. Det vi egentlig prøver å fikse nå, eller må prøve å fikse, er jo retur hjem. Ja. Vi får bare gå litt på nettet, rett og slett, og lete litt. Og ja. Se hva vi finner. En annen sugegøy ting er på flyplassen i Tallinn, som heter Følger. Ja. Det er så koselig og gøy, så shoutout til deg. Drithyggelig at du kom bort. Altid like hyggelig. Åh, oh, freaking love it. Yay. Det er bra. Nei, så nå får vi bare prøve å fikse det vi må fikse, og så snakkes vi etter det. Åh, fy faen. Shoutout til BIT, holdt jeg på å si. Bit. Så gode. We're heading out to the Tallinn streets. Ikke test nå. Come on. Yes, der har vi en. Været er skitt. Jeg har på meg solbriller, because I'm extra. Herregud, nå kom det akkurat en følger midt på gata i Tallinn. Hvor sjukt! Hvor sjukt å bli gjensett på gata i Tallinn. Det var jævlig sjukt. Det er så gøy. Akkurat når jeg stoppet vloggen, så kom hun løpende. Jeg bare, å Gud, så er det nydelig. Det er kos. Det er sjukt, det er gøy. Ok, now restaurant. Now restaurant and vine. No, vine. Vine, yeah. Vine. Do it for the vine, bitch. Do it for the vine. Se, så fint det er. Her er det litt utvalg. Shit, her var det skikkelig fint. God damn. Ja. Cheers. Cheers. Det tok vinen vår. Now we're going to the store. Kom, kom, mine barn. Kom, kom. Oi, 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 Norway representing! Innkjøp dere, vi har kjøpt sjokosjeks, vi har kjøpt oss potetgull, tyggis, shampoo og balsam. Jeg har faktisk kjøpt meg en rød sånn matt liquid lipstick, fordi jeg tenkte jeg skulle pynte meg litt ekstra i dag, og jeg går sær. Aldri mer og lepper. Tammerste, litt vin, og litt brus og vann. Klokka den har rukket å bli 16.14, og vi skal i dag på en sånn skybar-aktig sak på Radisson. Der sitter Nora og jobber med innlevering. Student life. Og vi skal spise på Radisson Blue, pynte oss litt ekstra, gå på skybar, og ja. Egentlig bare kose oss, og se hva resten av kvelden bringer.
i Tallinn. Floss, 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 floss! Er det det jeg trenger? Er det ikke? Nei, er det ikke? Er ikke det flossing? Floss? Ja! Comment down below hvem som har rett, Team Victoria eller Team Nora. Er det floss, eller? Eller er det swish, swish, swish? To you, ting da. It's getting dark in the zone. Tell me what you wanna do. When I look in your eyes, I don't know how, but it feels like I'm drunk on you. It's almost like you made me fly. When I look at you smile, I don't know how to cry. Jeg liker ikke noen poeng. Så da har vi kommet oss ut. Jeg valgte å skifte. Jeg gikk egentlig med en kjole, fordi det var det jeg hadde pakket med meg i kofferten. Men jeg innser at det er alt for kaldt. Så jeg måtte rett og slett bare låne en genser av Nora, som Nora hadde pakket med. Det er så håpløst, ass, med den pakkingen vår. Men i morgen må vi faktisk prøve å få kjøpt oss noen nye klær. Og en liten update også, så har vi fått ringt Norwegian og boket billetter hjem til lørdag. Så det var veldig deilig å få i boks, så nå er egentlig alt... Skål! Så nå er egentlig alt good to go. Nå kan vi egentlig bare nyte, slappe av, kose oss resten av ferien. Så det skal vi absolutt gjøre. Nå er vi på vei til Radisson Blu, er vi ikke? For en sånn, ja, vi skal spise middag der. Og på en sånn skybar. Vi har kommet oss til restauranten, og vi fikk serve maten etter sånn 5 minutter. Jeg har bestilt meg en sånn shrimp pasta, og du har bestilt deg en cæsarsalat. Så har vi tatt et glass vin der. Så har vi nydelig utsikt. Den synes ikke så godt, men kanskje vi kan prøve å gå ut der etterpå, jeg vet ikke. Men dritfint er det i hvert fall, så nå skal vi kose oss med middag. Å fy faen, jeg ser som Miranda sings. Jeg vet ikke hvor mye mer jeg kommer til å vlogge i dag, men jeg vil bare si tusen takk for at dere fulgte med. Og så håper vi at dere har likt dagens video, at vi hoppet på første fly, at dere synes vi var spontane, badass, freaking YOLO people. Og kommer vi selvfølgelig til å vlogge mer her fra Tallinn, og håper dere gleder dere til å følge med på alt innholdet vi skal dele med dere. Så ja, gjerne videoen en tommel opp, legg en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Det ser ut som jeg har blødhjelp på meg, men det er bare leppestift. Og så gleder jeg meg til vi snakker veldig, veldig snart igjen. Der ble det uforklarlige. Så ja, ha det fra oss i Tallinn. We snakes. Heart and love you. Heart and love. I'm standing in the corner. I see you from across the room.